Ja, Joakim Jensen, en 7-2-seier her mot Stjernen. Hva synes du om kampen? Nei, jeg synes vi spiller ålreit. Vi er gode offensivt og har litt flyt defensivt når vi sliter litt. Men god undertall, god powerplay. Det det som avgjør matchen. Skårte to mål her. Hva synes du om din egen innsats? Nei, altså, jeg har jobbet hardere for målet før. Altså, det var to åpent mål, men riktig sted, riktig tid. Det det som viktig. To kamper nå på kort tid. Hvordan tror du den perioden foran oss blir? Nei, altså, vi jobber inn mot sluttspillet. Det blir mye matcher på få dager I sluttspillet, og nå får vi kjenne litt på hvordan det blir. Og god motstand både på torsdag og søndag, så satt på at vi spiller bra. Yes, for å ligge til. Takk.